Hei, hei. Hei. Hvordan går det med øvinga, synes dere? Er det vanskelig, eller? Bra vi har litt øvingstimer i dag da, som vi kan jobbe med. De øvingene her kommer til å bli lange da. Derfor det er viktig at vi har koordinert med statistikk og at vi har i hvert fall 2 uker på innlevering. Sist gang så begynte vi med noe nytt. Det kaltes matematisk modellering. Og er gjerne en kneik i starten. Vi startet med det som kalles for ressursplanlegging, som er da en egen modul i det totale systemet. Jeg kommer til å avslutte planlegging. Jeg kommer til å avslutte det kapittelet her i dag, og så kommer jeg ikke til å gå noe videre i dag med det. Altså, jeg kommer ikke til å begynne på noe nytt i dag. Det er fordi at jeg ønsker å holde informasjonen litt sånn at vi ikke bare pøser på. Så vi gjør ferdig dette kapittelet her, og så begynner vi på aggregert planlegging på fredagen. Så det er ikke sikkert at vi kommer til å bruke alle 2 timene. Det kommer litt an på hvor lang tid det tar. Okay? For det akkurat det punktet vi går gjennom nå, og det vi gikk gjennom forrige timer, er et område som må synke inn litt. Og man må se det litt flere ganger før man liksom begynner å få taket på det. Da. Så det vi under ressursplanlegging, så er det flere typer ressurser vi ser på, ikke sant? Det var fasilitetsdesign, men det kunne også være produktmix, lagerdesign. Det kan også være noe som kalles for jobfloor-design, som er rett og slett hvordan selve produksjonshallen er designet. Vi ser nærmere på det som kaltes for fasilitetsdesign, hvor vi har da forskjellige fasiliteter som fabrikker, varehus og distribusjonssenter. Og mellom disse varehusene så flyter varer. Vi ser gjerne at det flyter varer igjennom. Og da får vi jo et slags nettverk. Og ofte er det jo sånn da at når det gjelder ressursplanlegging, så er det jo å bestemme hvor mange lager vi skal ha eventuelt, hvor mange fabrikker skal vi ha, hvor skal den være hen. Slik at vi kan tjene de markedene vi har på best mulig måte. Sant? Så vi prøver her og nå på et høyt aggregert nivå, og si noe om hva som er lurt i lang fremtid. Sant? Vi trenger høyt aggregerte prognoser, gjerne på flere års basis. Og så ønsker man da, typisk så ønsker man å se på totale kostnader, som er forbindet med det over den perioden. Så det er jo klart at det er grove analyser som foregår, men det er veldig store investeringer, så det er veldig viktig å treffe rett. Vi begynte med et eksempel. Vi gikk faktisk gjennom hele eksempelet. Det tenkte jeg at vi skulle gå gjennom igjen, for å repetere litt, men gjør det litt kjappere nå.
I tillegg så skal vi utvide det litt, så derfor er det hensiktsmessig at vi har det på tavla. Så situasjonen er sånn da, at vi har en dårlig tegning av Midt-Norge. Så har vi Møre og Romsdal. Og så har vi Sør-Trøndelag da. Sør-Trøndelag. Og Coca-Cola ønsker å vurdere om de skal plassere ett varehus i hver av fylkene, eller ett i en av dem. Ingen av dem er ikke et alternativ, for vi har som krav at vi skal oppfylle etterspørsel. Så skal bestemme plassering av ett eller to varehus. Vi har en etterspørsel på 150 enheter. Sier ikke helt hva det er. Det kan være i millioner liter eller millioner flasker. Det er ikke så viktig. Det er et aggregert tall. Og den har 80. Åpenbart, Sør-Trøndelag er et større marked. Vi har en kostnad som er estimert for hvert varehus. Varehus Trøndelag, varehus Møre og Romsdal. Den var på 450, og den er på 300. Og så da har vi jo investeringskostnaden. Men investeringskostnaden skal jo på en måte veies opp mot de forventa transportkostnadene. Hvis vi tar med noe enda et ledd og tar med produksjon, så kan vi også få forventet produksjonskostnader. Så vi har transportkostnad. Kostnader. Og nå må vi vurdere begge, alle tilfellene, sant? Ett i Møre og Romsdal, kontra ett i Sør-Trøndelag, kontra ett i begge. Så det er prinsippet tre. Og dette var da varehus. Så dette er marked. Mens dette er varehus, Trøndelag. Ok. Og da har vi også forskjellige transportkostnader. Og det kan vi forvente siden geografien er forskjellig i disse to fylkene, sant? Gjennomsnittlig transportkostnad. Det jeg kanskje ikke nevnte siste gang, er at Coca-Cola har åpenbart valgt to plasser hvor de har bestemt seg for å enten produsere eller ikke, ikke sant?
Det på en måte forutbestemt her. Så det ikke sånn at vi kan velge inni her hvor det skal være. Enten så skal det være der, eller skal det ikke være der. Det det spørsmålet. Så de har allerede bestemt for en plass å bygge eventuelt, hvis det skal bygges der. Og det på den måten de kan beregne disse kostnadene her, sant? For da står de her, og så begynner de å beregne den gjennomsnittlige kostnaden det vil koste for å levere ut til Trøndelag. Og så den gjennomsnittlige kostnaden per enhet da, ut hit. Og jeg sier per enhet, for det er på et aggregert nivå, sant? Så vi har på en måte jevnet ut forskjellene mellom en og en halv liter, en halv liter, cola-bokser og så videre, ikke sant? Altså, forskjellige produkter er nå jevnet ut til en enhetspris. Oppgaven vår nå er at vi skal modellere dette. Dette problemet her. Slik at vi kan begynne å regne på det og si noe fornuftig på det. Og da kommer vi til matematisk modellering. Modellering. Jeg lagde en sånn liste til dere siste gang over framgangsmåten man bruker for å modellere noe matematisk i denne settingen her. Og den er veldig viktig å få med seg. Den stikker opp oppgaver, gir dere en standard måte å gjøre dette her på, som gjør at dere lettere får kontroll på ting. Hvis man sliter med en ting, ja, akkurat den setningen der skjønte ikke helt hvordan vi skal oversette til en modell, så klarer man i hvert fall alt det andre. Man klarer å stykke opp slik at man sitter igjen med det ene problemet. Forstår dere? Og det er en fordel, i stedet for at man sitter og ikke får til noe så helst. Så først så finner vi data, og definere hvilke data vi har. Og data er størrelser som ikke endrer seg over planleggingshorisonten. Data som gitt. Og det typisk disse tallene her, sant? Disse tallene gitt. Vi som skal sitte og ta den beslutningen, har ikke mulighet for å endre de tallene her. De har vi fått. Vi kan alltid spørre om de gode eller ikke, men det er ikke opp til oss å bestemme dem da. Da må noen andre i systemet komme med nye, bedre tall. Så har vi variabler. Som er det motsatte, som er de størrelsene vi kan påvirke over planleggingshorisonten. Og det er typisk beslutningene som vi skal ta. Så typisk så er dette her det punktet hvor vi modellerer beslutningene. Og dere husker jo det at første time så startet vi med å forklare at planlegging det betyr det samme som å ta beslutninger. Sant? Du tar beslutninger. Så dette er jo et ekstremt sentralt punkt. Det er de dataene der vi ønsker å finne. Sant? Vi ønsker å bestemme disse dataene der. I tillegg så har vi en har vi et sett med føringer. Ok? Og føringer er ofte det punktet som er vanskelig å få til i en modell. For det innebærer gjerne ulikheter, det innebærer litt logiske sammenhenger, og det innebærer også en modenhet i matematikk, som gjør at man kan lese tekst, forstå hva slags føring det innebærer, og oversette den til noe matematisk. Det er typisk det vi kaller for krav, da.
Og vi har en form, det vi kaller for kapasitetskrav. Kapasiteter. I det case her så har vi ikke det, men vi skal etter hvert utvide dette case her til å inkludere det faktum at et varehus har plass til så og så masse enheter til enhver tid, sant? I tillegg så har vi den litt ekle formen for føring, som vi kaller for en logisk sammenheng. Eller logiske krav. Det er sånn typisk hvis A så B. Hvis vi bestemmer oss for å bygge, hvis vi bestemmer oss for å ikke bygge, så kan vi heller ikke levere. En logisk sammenheng mellom to variabler. Den type føringer kreves det erfaring med. Når man først har blitt vant med den, først har sett den en gang, to ganger, tre ganger, så er de egentlig relativt like, bare i forskjellig setting. Vi kommer til å få de samme type føringene i vanlig produksjon, når vi skal planlegge produksjon. Så kommer de opp igjen. Bare da selvfølgelig, ikke i ressursplanleggingssetting, men i produksjonsplanlegging. Samme vil skje når vi går over til sekvensiering, når vi skal rett og slett bestemme tidspunkt og rekkefølge på ting på nederste nivå i produksjon. Så disse logiske kravene kommer opp igjen, og man må på en måte bli vant til det. Og så er det ofte det jeg kaller for policy, da. Krav. Krav som vi har valgt å sette på, fordi vi ønsker å ha det ekstra kravet. Et typisk eksempel i ressursplanlegging kan være at vi ønsker å ha en viss servicegrad på lagrene. Sant? At vi ønsker for eksempel at 90% så har vi skal aldri gå tomt på lagret. Hvis vi sier at alle etterspørsel skal oppfylles, så sier vi at vi har 100% leveringsgrad. Sant? For da sier vi at alt skal leveres. Men i stedet så kan vi si at men det er litt urealistisk at vi til enhver tid skal ha ting på lager. Det betyr at lageret blir stort, og det koster mye. Så la oss nå si da at vi kan ha 90% av alle etterspørsel kan dekkes. De 10 andre tar vi på kappa vår. Det er tap. Det er en situasjon hvor det er en policy som vi kan pålegge, slik at vi på en måte får logistikken til å fungere bedre, men samtidig tar høyde for at vi kan tape noen salg. Da. Til slutt så er det målfunksjonen. Og da er det jo sånn at i en så stort spørsmål som dette her, for dette her er jo på et strategisk nivå, så er det jo mer enn bare ett mål. Ok, transportkostnader er jo ett mål, men det finnes jo mange andre mål. Hva skal vi gjøre med dem da? Jo, hvis det er sånn at vi klarer å definere flere mål for en og samme situasjon, så lar vi det ene målet være målfunksjon, og så tar vi resten inn som policy-krav. Hvis vi hadde for eksempel, la oss nå for eksempel si da at hvis vi hadde sett på sykehussaken da, så er jo et annet spørsmål, er også utrykningstid da, sant? Der sykehuset er, så skal det jo tjene hele fylket. Og utrykningstida er viktig, sant? Så da er det jo om å gjøre da, og
tillegg til kostnadene som de tradisjonelle transportkostnadene, så har man jo også en utrykningstid som krav. Og da har man på en måte to mål. Men vi kan i prinsippet optimere bare ett. Og da setter man gjerne en policy på den andre om at vi skal ha så god utrykningstid, ikke sant? Da setter vi en verdi, og det kommer som et krav i stedet for som et mål. Og omvendt, la oss nå si da at vi setter utrykningstida som hovedmål, så vil vi sette kostnadene som et budsjettkrav. Vi skal holde oss under så mye kostnader. Så for det caset her, så begynner vi med å definere dataene våre, og da har vi nødt til å gi symboler på det. Hvorfor det? Jo, fordi at vi skal bruke disse symbolene videre for å representere modellen vår. Vi har da etterspørsel, D1, og D2. Etterspørsel. Ok, så jeg går litt fortere gjennom det her nå. Det de to tallene der, hvor... Ok, vi kan alltid si at 1 står for Møre og Romsdal, og 2 for Trøndelag. Ok. Så dette er en datastørrelse. I tillegg så har vi investeringskostnaden for de to, I1 og I2. Ok. Og til slutt så har vi 4 transportkostnader, og da har vi nødt til å bruke to indekser for å beskrive fra hvilket varehus. Vi har varehusindeksen kommer først. Disse små tallene her kalles gjerne indekser, som peker på en av størrelsene i problemet da. Det var vel C da. C11, C12. Det er fra Møre og Romsdal, så kostnader, transportkostnader da. Fra Møre og Romsdal til Møre og Romsdal til Trøndelag. Vi må ta høyde for at det kan hende at vi ikke bygger noe i Trøndelag. 21, 22 er fra Trøndelag. Variabler. Vi skal jo spørre om vi skal produsere eller ikke, og hvis, nei, bygge eller ikke. Og hvis vi bestemmer oss for å bygge, så påløper det en investeringskostnad. Hvis ikke vi bygger, så har vi ikke investeringskostnad. Så vi må ha en sånn ja-nei variabel, enig? Vi må ha noe som sier ja-nei. Og det for å modellere en ja-nei beslutning matematisk, så bruker vi 0 eller 1. Ja. Så vi skriver sånn det her, U, stor U. 1 er lik 1 hvis
Vi bygger i Møre og Romsdal. Okay? Null er da motsatt, hvis vi ikke bygger. Er dere enige at dette her er en variabel som... Så vi skal jo da rett og slett bestemme om den er 0 eller 1. Sant? Så dette er en størrelse vi har kontroll på. Sier vi 1, så bygger vi. Sier vi 0, så bygger vi ikke. U2 er samme beslutningsvariabelen for Trøndelag. Motsatt. Hvis vi nå hadde bygget begge disse, hvis vi bestemmer oss for å bygge begge disse her to nå, så kan det jo alltid tenkes at vi kan transportere derfra til dit. Så vi må ha en størrelse hvor disse to varehusene kan samarbeide om å levere til en kunde, enig? De kan liksom, begge to kan komme inn og levere. La oss for eksempel si da at hvis den her er tom nå, så må den her levere i stedet for, sant? Og da krysser vi grensene. Så vi må ta høyde for hvor mye vi har tenkt å levere fra hvert enkelt varehus til hvert enkelt område i løpet av horisonten. Så da får vi X1, 1, X1, 2, som er på en måte de variablene som svarer til de kostnadene her. Sant? Dette her er da mengden vi transporterer, og dette her er kostnaden per enhet. Kan være greit også. Så det er enhetskosten. Kvantum. Eller antall enheter. Transportert. Fra Møre og Romsdal. Og det første ett-tallet forteller oss at det er Møre og Romsdal. Samme som at det første ett-tallet her forteller oss at det er transkosten fra Møre og Romsdal. Til de to markedene. Så har vi da... Fra... Trøndelag. Altså den motsatte flyten. Så vi kan tenke oss at X er alt vi leverer internt. X det er X1-1. Alt vi leverer internt her er X2-2. Alt vi leverer herfra til dit er X1-2. Alt vi leverer herfra til dit er X2-1. Vi har sagt at vi skal ha en 100% leveringsgrad, det vil si altså at all etterspørsel skal dekkes. Så nå kommer vi til krav da, eller føringer som det heter. Hvor den etterspørselen her, de tallene her, skal dekkes. Og vi har jo to kilder for hver etterspørsel, sant? Så for D1, som er etterspørsel i Møre og Romsdal, skal være da lik X11, som er det bidrag vi får fra varehuset i Møre og Romsdal. Men så har vi også et mulig varehus som kommer derfra til dit. Som er da X21, som kommer ifra... kommer ifra Sør-Trøndelag. Så har vi den motsatte. Kommer ett bidrag fra Møre og Romsdal til Trøndelag, og så kommer det ett bidrag fra Trøndelag til Trøndelag.
Altså fra varehus i Trøndelag. Så her sier vi altså, etterspørsel skal være oppfylt. Så har vi den litt ekle sammenhengen mellom det at vi bygger og det at vi faktisk har en flyt ifra den bygningen, altså at vi leverer noe ifra den bygningen. Det er altså en sammenheng mellom X-ene og U-ene på mange måter. Og den er sånn som det her, vis. Og nå kommer jo da logikken inn, sånn at man må først, alltid lurt å først formulere den logiske setningen med variablene. Vis. U 1 er lik 0. Så må x 1 1 være lik 0 og x 1 2 lik 0. Enig? Så hvis vi bestemmer oss for å ikke bygge her, så kan vi heller ikke komme noe herfra. Og det er viktig å ha med i en modell, for hvis ikke det, så kan vi begynne å sette variablene her, samtidig som vi har u-en 0, og da blir alt feil. Så dette er et krav vi har nødt til å oppfølge. Så hvis ikke bygge, blir litt sånn stakkato norsk, men hvis ikke bygge, ingen transport. Det er på en måte logikken her. Dette her er føring på logisk form, så vi skriver den om til en matematisk form. Når man har sånne logiske setninger, så er det egentlig standard å gjøre disse tingene her, men det er ikke så kjent for dere. Så det vi gjør er at vi ganger, vi lager en ligning på dette, på denne formen her. Og denne ligningen her, hvis vi setter inn for u nå, så får vi nettopp at x11 er lik 0. Så denne ligningen gir at hvis u1 er lik 0, så må x11 være lik 0. Og det ser vi bare ved å sette inn u1. Sett inn u1. I ligningen. Da får vi at x 1, 1, blir 1 minus 0, sant? Og 1 minus 0 er 1. Så det blir da x 1, 1 gange 1, enig? Og den skal jo, hele greia skal være lik 0. Ja, x 1, 1 gange 1 er x 1, 1, og hele greia skal være 0. Den skal være lik den. Og her ser dere da at x 1, 1 nødvendigvis blir 0. Så den ligningen der, den påtvinger den logiske sammenhengen her.
Fordelen også da, med å gjøre dette er det sånn her, at vi får alt sammen på en matematisk form som vi kan beregne på. Denne typen problemstillinger også som regel ikke beregnet av mennesker, men av maskiner. Det jo kanskje ikke nevnt, men dette her jo da typisk software som gjør for oss. Men det ikke alltid at det like lett for datamaskinen også å regne den type ting. Vi har da tilsvarende ligninger for x1, 2, x2, 1 og x2, 2. Så vi har fire av dem egentlig. Ikke sant? For nå tok jeg bare for leveranse fra Møre og Romsdal til Møre og Romsdal. Men den sammenhengen der gjelder for alle x-ene. De hopper over, så går jeg over til målfunksjonen. Som skal være totale kostnader, og vi har først transportkostnaden tar vi. Da blir det C11 gange X11, som er transporten internt i Møre og Romsdal, pluss C12 gange X12, som er transportkostnaden fra Møre og Romsdal til Trøndelag. Omvendt, fra Trøndelag til Trøndelag, pluss fra Trøndelag til Møre og Romsdal. I tillegg så har vi investeringskostnaden, og husk at den skal slå til kun dersom vi bygger, som vi må ha med den beslutningsvariabelen, u-variabelen. Så vi har I1 som er for Møre og Romsdal, så må vi gange med U1. Så hvis U1 er 0, så forsvinner kostnaden. Det er rett. Så med andre ord, hvis U1 er 0, så forsvinner den og de to kostnadene der, og vi sitter igjen med kun de to kostnadene der. Tilsvarende for Trøndelag. Sånn, det var en recap. Den tok ganske lang tid. Men jeg tror det er sunt å se det en gang til. Det er fordi at det som sagt det skal synke inn. Og det er første steg i en relativt lang reise mot matematisk modellering i logistikk. Og det blir jo, dette her er noe av det enkleste vi kommer til å møte. Når vi kommer til produksjon, som er relativt mye mer komplisert, så blir det mer ting å holde styr på. Men det blir samme oppskrifter, sant? Definere data, definere variabler, finne hvilke føringer som vi har, og til slutt definere målfunksjonen. Vi skal i neste time, så skal jeg tenke at jeg skulle illustrere, ikke neste notime, men neste gang, fredag altså, så tenkte jeg at jeg skulle illustrere hvordan man regner ut litt større case på dette her, ved hjelp av spesialisert software. Typisk software som man også finner i ERP-system. Software man møter. Men litt av kluet da, er at det er veldig vanskelig å finne caser er så veldig forskjellige i forhold til bedriftene som kommer. At man klarer aldri å fange opp en modell for alle bedrifter. Og det sliter også dagens produksjonssystem med. Det faktum at man har et ferdiglagt system, men det passer ikke inn i bedriften. Brunvoll for eksempel klarer ikke å bruke sin planleggingsmodul i ERP-systemet sitt ordentlig. Det er fordi at de har såpass spesiell produksjon at den passer ikke inn, blir ikke riktig planlegging. Og da er kluet at man må kunne dette her for å vite hvordan man skal faktisk lage en god produksjonsplan, slik som gjør at vi bestemmer den planen som bedriften faktisk har.
Når man har gitt et sånt problem, så har man forskjellige løsningsmetoder. Og jeg nevnte en gang innledningsvis om ressursplanlegging, at man driver også det som kalles for simulering. What if-analyser. Og det baseres også på den type modeller som er her, sant? For man kan begynne å regne ut hvert enkelt case her, ikke sant? Man kan begynne å sette, ja, anta, de kan begynne å si, hva hvis jeg produserer den, men ikke den? Hva skjer? Sant? Så kan du simulere det. Kan du regne ut på det, ikke sant? Dette er en sånn typisk sånn Excel-virksomhet som mange liker å gjøre i bedriftene, for å se hva slags, for å prøve å ta en god vurdering. Hva hvis vi kjøper et tilsvarende problem i ressursplanlegging? Hva om vi kjøper en ny maskin, sant? Hvordan vil det gi oss bedre kapasitet? Eller vil det ikke gjøre det? Ok, vi tar en pause, så fortsetter vi neste time. Det blir helt sikkert 2 timer likevel.